Vi på en sommerleir utenom det vanlige. Hvordan dette her? Det kjempegøy. Det helt utrolig gøy. Og det noe av det beste jeg har vært med på i hele mitt liv. Welcome to Camp Achilles. I am your camp leader, Achilles. Now, for the boring part. The rules. Don't go into the woods alone. And eat up all your food. And most importantly, have fun.